litt. Og rulle rundt. Og rulle rundt. Og danse. Og danse, danse. Og danse, danse, danse. Du husker du Douglas? Den bokseren som bor oppe i Granstien? Han er like gammel som deg, men han kan både sitte og ligge og rulle rundt og alt. Pang! Spill det. Pang! Når jeg sier pang, så skal du ligge ned, sant? Så skal du legge deg helt ned. Sånn, ja. Nei, ikke sove nå. Nei, ikke sove nå. Sånn, opp, opp og stå. Sånn. Jeg gjorde heller aldri sånn som mamma sa. Nei, så ser vi hvordan det har gått også. Sitt. Og sitt. Det kan jeg få prøve. Nei, vet du hva? Du kjenner ikke Feng, så det tror jeg bare er bortkastet. Men jeg vedder på at jeg kan få henne til å lystre på første forsøk. Nei, vet du hva? Dette er noe som Feng og jeg må finne ut av oss imellom, tror jeg. 500 kroner. Ok. Nå snakker vi. Skal du se på den rare mannen? Feng? Feng? Klarer du å se skikkelig dum ut? Det var jo perfekt, det. Send kontonummer i bare. Mamma er ikke sint. Mamma er ikke sint. Mamma er bare veldig, veldig skuffet. Skal vi rekke indianrockobar? Kan vi prøve det? Feng, du er cowboy. Du skal løpe etter mamma. Feng?